Hallo, willkommen zu einem neuen Fortnite-Video. Ich werde versuchen, die erste Aufgabe. Oder eine der Aufgabe. Der drei Kills in Pleasant Park. Es kann wäre ganz gewöhnlich sein, nicht alles zu kommen, der Druck. Und so soll ich ein Subkill noch. Ja, ich glaube auch. Ja, der veldig mange. Okay. Jeg litt nervøs. Jeg håper det går bra for meg. Jeg skal begynne her. Blåjer, god nok. Nå skal vi håpe om å finne noe å skyte. Det så mange folk. Nei, det gikk ikke så bra. Hva gjør det det? Hva gjør det det? Nei. Det en replay. Jeg har fått en kill. Men tryck väl på rekordknappen. Det var lite dumt. Men heldigvis vi har den replay-modus. Ja, det var min første. Jeg tror hun hadde veldig lite liv. Jeg treffet henne en gang, og det var i kroppen, det var ikke i hodet. Så jeg tror hun hadde veldig lite liv. Og så jeg døde veldig snart etterpå. Jeg treffet henne litt, tror jeg. Treffet henne litt. Nei, så er det ikke så mange folk her nå. To, tre. Ikke så mange. Så skal jeg ta dette hus. Chuck. Von den drücke Platz so hier und drücke da oben her. Man hat 2 Kills. Das war 2 Kills in Pleasant Park. Bare trenger en til. Går nok. Ja, det var 3! Og så 2 på en rund. Jeg litt fornøyd. Og så det ikke tok så langt, det var bare kanskje 4 eller 5 rund. Og ta 3 kills i Dusty Depot. Nei, ikke Dusty Depot. Hvor er jeg? Pleasant Park.
Sehr bra, dann guten Tag. So soll ich spielen den Rest der Runde. So ist dich vorher noch. Alle, nein, es geht daher länger. Für die, die es erkennen, fahren nur gute Leute. Ich sehe nur. Ja, so soll ich spielen den Rest der Runde. Wisst ihr, welche Seite Leute kennen? Schluss zu sehen, nur wenn ihr Husko liken, abonnieren, Kommentare und teilen. Und so ist es nach dem nächsten Gang. Oder eigentlich geht es nach dem nächsten Gang, die ist gleich. Die kann, weil eigentlich gleich hören die. Die hören auch. Oi. Nein. Jawohl. Husk å like, abonnere, dele og kommentare, og vi snakkes.